kunne det komme til at dere skulle jobbe sammen i fremtiden, kanskje? Ja. I hvert fall så skal vi ta ut det forsøket her og nå, for dere skal opp i felles oppgave i drama. Vi har tatt utgangspunkt i følgende. Over på scenen her så står det to sminkerom. Et rødt og et blått, for det er rødt og blått lag. Du skal gå til blått, du skal gå til rødt. Du må tenke på dine sterke figurer som du imiterer, og du på dine etablerte og velkjente rollefigurer. Enten det er Linda eller Narvestad eller hvem det måtte være. Og så er det slik at vi vil gjerne at dere skal velge selv figuren, skal dere få en oppgave, og skal de to figurene møte hverandre for å løse oppgaven. Skjønner dere? Så vær så god, dere går nå, så skal jeg fortelle oppgaven når dere har kommet ferdig sminke. Vi har topp sminkehjelp her borte, det er litt lenger tid for Robert enn det er for deg, Rune. Men ja, her skal vi gjøre det fort og kjapt, og det blir ikke helt etisk, men det blir så nære at vi i hvert fall vet hvilken rollefigur det er. Og da setter vi i gang fra nå, vær så god. Oppgaven de skal løse, de skal opp i nordisk samarbeid, og da er vi spent på hvilke rollefigurer de velger. Ser du som er klart, Robert har valgt Pirka, og Pirka møter for å diskutere nordisk samarbeid Erna Solberg. Tidel! Tidel! Herre neide, Mikael! Sitte på den her, det var kallere kvinner! Ja, det må jeg si. Altså, vi i Nordisk Råd støtter jo et tett og nært samarbeid mellom de skandinaviske landene. Det er faen med å skrive undan på. Kanskje ikke fullt så nært. Som jeg men, sier at vi når det er sagt, var det Pirka? Just det. Det var ikke lite. Men når det er sagt, så har vi jo mange veier å velge, mange veier å gå. Just det. Jeg tror Mikael Røyte sitter på de her puppene. Og som jeg sier, nordisk samarbete, det skal være samarbete mellom Finland og Norge, vi er som siamesiske tvillinger. Vi er båda to, hva jeg kaller for selvpinende nationer. Nå er det greit. Da skal jeg vise deg veien ut av Norge. Det var Pirka og Erna. Og vi går inn i neste oppgave som vi får inn på storskjermen her. Den neste oppgaven er altså lage et debattprogram på fjernsyn. Det er spennende å se hvem de velger. Og da ser ut for å lage et debattprogram på TV, så er det figurene Yngve Freiholt fra Robert Stoltenberg, og så er det Kong Harald fra Rune Andersen. Hei, hei. Wake up! Nå har vi fått helt liksom. Hei alle sammen, vil møte til debattprogrammet i standpunkt. Hjertelig velkommen. Det er med stor glede. Og ikke så rent lite forbauselse. Jeg erklærer dette programmet for omme. Nettopp, nettopp. Og Herland Dukten, ikke stå sånn som en press til sin trubelsen for litt grann. Og det oppås i tema vi tar opp i dag, det er dette med kreftkoder. Jeg går og snakker med noen i panelet. Ja. Du tar inn SMS-spørsmålene. Jeg er SMS. Jeg løper over her. Ja. Får du noen SMS-spørsmål der borte, kongen var? Skal vi se. Jeg med amanuensis på kunst- og håndverksskolen i 5, ikke sant?
Og spørsmålet, har vi fått noen spørsmål der borte som vi kan svare på? Ja. Det går litt trekt. Kan man da komme til en SMS? SMS. Kommer den SMS'en snart, eller? Fra Røyken. Fra Røyken. Og det Hilda som spør. Kan man bruke Sankt Olavsorden på dugnad? Kan man det? Har du noe svar på det? Hun sier at det kan man. Det kjempefint, Kong Harald. Jeg tror ikke vi skal ta så veldig mange sms'er nå. Slå fast kanskje at dette med herland. Du som ser på din sko din, kan du ikke pussa dem litt før du kommer her? Jeg har pussa, ja. Ja, men herregud, ser du er... Ja, det var Kong Harald og Yngvild Freyhold. Og vi går løs på neste oppgave. Den siste oppgaven, og tema er opppussing. Hvem skal diskutere det? Vi skal diskutere opppussing enn Ari Behn og Narvestad. Vær så god. Knakk, knakk, knakk. Hei, sånn. Jaså, du. Hei. Hjertelig velkommen inn. Er Lomdalen har kommet til, eller? Det korrekt. Ja, vel, vi har finnet ut det, vi. Ari Behn. Behn. Ja. Vi har finnet ut det at vi har lyst til å pusse opp på siden av boligen din, lage 16 obosleivet i stedet for. Hadde det vært noe? Være litt så på å si demokratiske med de andre også. Hæ? Du vet, her i Lommedalen har vi jo en liten rødmål. Prinsessefinansiering, finansiert stue i skogen. Ja, det er sant. Som det viktig å dele med folk. Vi ønsker et lite chateau. Noe enkelt, ikke for stort, ikke for fremme. Ja, ikke stå der og babble hele tiden jeg kom til saken, da. Stå der og utlegge sånn med det vi og det brie. Hvor har du gjort av damaen din forresten? Jeg kjenner odderen hennes. Det er noen hestegreier her, holdt jeg på å si. Er det? Hvor er Amerika? Du som er så opptatt av sånn, holdt på å si poesi og sånn. De er litt interessant med deg også. Märta är som ett nektarfyllt, en nektarfyllt lotusblomst i fruktbarhetens hage. En sprängmoden fiken i Afrodites picknickkurv. Hva med din store kjærlighet? Jo, jeg kan godt si sånn, da må jeg over til søsteren min. Min søster, når det gjelder skjønnhet, så er min søster uover truppen. Men nå har hun ligget og vaket nok i skuffen. Så, og på å si en byttehandel, det hadde gitt et følelsesmessig salutt. Jeg får av Märta, du får av Rutt. Mine damer og herrer, det er helt opplagt. Begge klasser, Lillestrøm og Kristiansand, de får poeng. Gratulerer!